Hei hei folkens, og velkommen til julevlogg med en liten chitcha get rid of me. Fordi jeg følte det er lenge siden jeg har laget en video. Jeg prøvde å spille en video at det skal make a make-up, men jeg følte ikke det var bra. Da tenkte jeg, da dropper vi at vi poster den. Jeg lovte dere at i Polen så skulle jeg filme en liten oppdeling. Vi var litt mye på sommeren, og hvordan sminket meg på sommeren. Veldig sjelden, altså i de siste dagene så har jeg bare gått uten sminke. Og det har vært litt sånn deilig at huden har på seg, og så testet de på noen nytter, og da omfatt mensen. Og det var litt sånn urundet ut, men jeg er veldig komfortabel med å gå sånn. Jeg var ute, og da gikk jeg sånn, og det gikk helt inn, men jeg finte meg litt ekstra, har fått bare litt kjole og sånt. Hvis dere så er det sånn, så sier vi ikke forrige dag. Kanskje forrige dag, eller ja. Jeg husker ikke hvor jeg visste alt, liksom. Men i dag skal jeg smugle med dere her. Og så har jeg liksom lenge siden da. Jeg snakket til et, hva skal man si, kamera. Og jeg er jo liksom, jeg har lyst til å snakke med dere, for det har skjedd ikke sånn. Altså, jeg har vært mye i det siste med familie og sånt, så det er egentlig, jeg har hatt feil her, så da må jeg liksom, det er liksom å gå veldig nærmere da. Og som sagt, jeg har ikke så skjedd ikke så mye. Jeg har vært med familien min. Siden jeg ser den selvfølgelig ikke ofte. Så nå bruker jeg Make Make Asin Brow Glue. Jeg gjør noe veldig lett sminke, for det er sånn at jeg var vant ut. Og da liker jeg ikke altså sykt mye sminke. Men før jeg er litt fresher, da tar jeg litt på bryn. Så bare tar jeg bare greier i bryna. Jeg er veldig sjeldent noe på brynene mine, bare sånn bryngele, brow glue. Det er egentlig det. Og det liker jeg best. Men hvis dere så på Instagram, så er jeg ferdig av 8-årsdagen min. Og jeg vlogget ikke det på YouTube. Fordi den dagen ville jeg ha med familien min, og det skjedde noe helt forferdelig den dagen som jeg helst ikke vil snakke om, men jeg kommer til å få spørsmål om. Men ja, det vi tar skjedde, vi ordnet oss, ikke sant? Og jeg tilfredsstod han. Og så får jeg melde om bestemor, eller at han tar med han. At bestemor blir så dårlig at ikke det går an. Bare greier det litt om noe. Hvordan skal jeg si det? Veldig dårlig at jeg må på sykehus og bare, å nei, jeg stakk ikke. Jeg holdt på å knekke sammen, da jeg var mens på gråten. Det var så ille at jeg var mens på gråten. Og dagen der var jeg egentlig liksom lei meg på grunn av, jeg trodde jeg hadde noen andre forventninger, hvis dere skjønner. På sammen så bruker jeg ikke noen foundation, eller jeg tar litt concealer. Bare, da bruker jeg Make Make Asin Hydra Shape Concealer, men ellers så bruker jeg Sephora sitt. Men så tenkte jeg noe, det var litt sånn trist for meg, fordi jeg klarte ikke å fokusere. Det eneste jeg tenkte på var best, hva kommer til å overleve. Altså hvis jeg hadde overlevet, da hadde jeg vært, da hadde jeg liksom vært liksom lemme for min, det best, altså, en ting som betyr mye for meg er liksom besteforeldrene mine, for eksempel den ringen her fikk jeg aftersangen av bestefaren min, og den er liksom, den betyr veldig, veldig, veldig mye på meg da. Så hvis jeg hadde mistet den, så hadde jeg begynt å gråte. Det var noen ting jeg var på, åh shit, hvor er ringen liksom, fordi jeg trodde at det viste den et sted eller noe sånt, har jeg bare lyset bra, men på kameraen da så ser lyset veldig bra ut. Men det er litt av besteformen for meg, betyr veldig mye for meg. Så nå prøver jeg å bruke så mye tid med dem. Jeg tenkte jeg gjør så da, så skal jeg ta trykket ned ut til dem. Siden, det er som sagt, det betyr veldig, veldig mye for meg. Så den dagen var veldig trist, og da ville jeg så ikke vlogge det. Jeg tok noen bilder og egentlig bare det. Og når jeg fikk telefonen, eller når jeg er kusinen min, jeg måtte jo si meg det da. Hun måtte gjøre ting. Når vi fikk telefonen av tante, at bestefar har kommet hjem og han er frist og rask og han må bare slappe av. Så, ok, endelig kan vi puste. Jeg kunne liksom
Endre ikke det første. Og det hadde liksom ikke vært gøy for meg eller for noen andre egentlig at vi hadde mistet bestefaren vår. Jeg vet ikke om det. Jeg tror... Nei, det hadde ikke vært noe gøy, ass. Det kan jeg være med dere her. Den her kan se snart tom, og jeg må kjøpe ny. Nå skal jeg få så for den nye bilposifonen da, enn Baliko. Jeg får så sykt gyr ut, men jeg burde komfortabelt på meg rundt ut, eller det høres veldig feil ut, men det skjønner jeg. Så jeg vlogger ikke i dag, jeg håper dere forstår valget mitt. Og jeg hadde ikke tenkt å vlogge noen dag. Men det var veldig hyggelig dag, liksom. Det tar jeg med dere. Nå skal jeg bruke Milk Makeup sin Matte Bronze for Bake. Den her. Så har man jo sikkert lurt på om jeg skal flytte. Dit, eller sånn, og det ser absolutt ikke av oss ved høsten. Jeg skal gå på skolen med sannsynligvis, forhåpentligvis, jeg håper det. Mange lurer på, kunne jeg liksom, oh fuck, det var litt kanskje mye. Mange lurer sikkert på om jeg kunne liksom, flytte hit liksom. Jeg vet ikke om jeg kunne flytte hit, altså, kanskje få noen, det var mye blant alle liksom, da. Nå, hvis det får litt, hvis det går over litt, nå har jeg stoppet på pudder. Jeg bruker ikke foundation på sånne, fordi, nei, veldig naturlig. Ikke noe godt sånn her, og bare pudre av fjeset mitt, men da så vil jeg gå, hvis jeg ikke bruker øyefri der. Sånn. Så, ja, hva skal jeg si? Jeg kunne liksom ikke flytte her permanent, kanskje akkurat nå, men... Jeg har jo vennene mine her på IS hjemme i Norge, så det har vært litt sånn, litt så, jeg tror jeg hadde gått i en depresjon igjen. Eller selvfølgelig ikke, jeg kjenner litt folk her, jeg kjenner kusinen min her, jeg kjenner en kompis som bor her. Så det var litt folk på skole her, men vennene mine betyr veldig mye for meg, hvis dere skjønner. Så det å flytte hit, det tror jeg hadde vært det beste. Men jeg tror jeg... Jeg tar litt blush, og da bruker jeg Make Make, og den er veldig pigmentert, den her. Men altså, jeg kunne liksom ikke kanskje flytte min permanent, men jeg kunne prøvd å bo her kanskje i et halvt år. Men, nei, nå så har jeg lyst å føre med, ikke stå på sitt studie, vet. Det er på en måte studie, BSC. Men man lurer på hva jeg kommer til å gjøre etter, lærestemme, og det er veldig godt spørsmål, for jeg vet ikke helt heller. Det er onsdag jeg begynner å jobbe, kanskje. Og vet ikke hva som skjer om tre år. For jeg er ferdig om tre år. Jeg skal ikke starte helt nå, som dere, hvis dere vet det. Bare nikke gjerne litt, og så tar vi sånn. Og sånn. Nei, men jeg vet liksom ikke... Hva som skjer etter om jeg får meg kjæreste. Ja, jeg vet meg ikke. Men... Det har vært alltid... I det siste så har jeg vært tanken, det var litt gøy å flytte hit. Men nei, du skal ikke flytte, du har ikke venner her. Det ser veldig... Veldig trist ut. Veldig trist ut. Men nei. Akkurat nå så holder jeg meg til Norge. Kanskje etter, hvordan skal jeg si det? Lærestiden min. Da... Kan vi tenke på det. Men etter det så har jeg også null planer, kanskje får man fast jobb i barnehage. Kanskje jeg skal jobbe et sted, jeg vet liksom ikke. Men jeg tenkte, den sommer jeg tar fagbrev, kanskje da blir jeg litt lengre i Polen enn de mamma, pappa og broren min. Sannsynligvis, for ja. Og jeg må hjelpe, kommer du ta på B-kulturen etter? Og jeg liksom, akkurat nå, nei, fordi jeg føler jeg ikke trenger det. Jeg vil liksom ikke jobbe noen studier i det hele tatt. Det frister akkurat det lite sko. Det eneste jeg tenker på er å bli ferdig med skole. Og de fleste venner jeg kjenner blir liksom bli ferdig med skolen nå. Og de fleste venner mine er ferdig med skolen nå. For de skal begynne i lærestiden. Så det eneste jeg, men et år som sa jeg, Alexander, et år på fort, og så er det, ja. Men jeg føler at jeg ikke... Jeg...
liksom, jeg har min Instagram, jeg tjener ikke penger på. Jeg kan liksom tjene litt penger på TikTok, på YouTube og ja, men akkurat nå jeg tjente litt penger, klart det. Først tjente jeg litt penger på min Insta. Det var min første samarbeid sånn, for 2-3 år siden. Egentlig, men... Ja, og det er liksom... Min drøm alltid har vært å drive på meg selv. Og ja, for man, når jeg driver på meg selv, så kan man liksom reise rundt. Sånne ting. Hvis det gir noe mening. Men... Jeg tror jeg var med fitt med pudder i dag. Var det veldig for mye lett. Hvis med pudder må jeg fortsette med å snakke med, fordi der med pudder må jeg ha til hverdag. Jeg klarer ikke å leve uten det. Nå, så er det liksom, jeg vet liksom ikke hva jeg skal gjøre etter lærerstøver. Men kanskje jeg vurderer å være der noen måneder ekstra i Polen. Kanskje sjekke hvordan man kan bo her. Og hvis jeg liker, jeg vet ikke hvordan. Jeg har vært bare her på sommerferie, og det er egentlig bare det. Og litt når jeg hadde jo friår. Før jeg er ferdig med fremjobb. Så har jeg liksom bare noen dager. Og det er veldig gøy. Sånn, sånn som dere synes, tar litt veldig naturlig. Sminke, bare sånn, krembronser, kremblush. Veldig naturlig. Og det liker jeg. Jeg liker at man ser mine urenheter i det siste, faktisk. Jeg husker før som var på det. Full dekk, og... Ja, nei. Så nå bruker jeg bare... Jeg brukte rimmel, stay matte, det er bare lett over ansiktet. Men ellers så bruker jeg egentlig Make Me Cause Hair Party, men... Nå vil jeg ikke da. I dag. Ja. Nå skal vi gå med en highlighter. En Make Me Cause. Sin Catching. Light highlighter. Jeg er ferdig med Bean Time. Men det er liksom... Ja, jeg vet liksom ikke. Det har vært litt... Kanskje... Altså, jeg snakket med en venninne av meg det, i år. Og hun sa litt at jeg bare prøvde, liksom... Man vet aldri om man prøvde, og det er faktisk litt sant. Det... Man vet aldri om man... Jeg må prøve det. Men kanskje jeg gjør det. Kanskje... Jeg vil jo kanskje snakke om å bo sammen i Spanien et år. Etter hun er ferdig med lærerstøtten. Og jeg... Så jeg vet ikke om ikke... Jeg må sette også. Jeg glemte å sette her, jeg. Jeg gjorde ikke noe øyenskikk i dag. Fordi jeg visste å gå litt mer naturlig. Jeg har stått av på meg mascara. Så jeg vet ikke om alle løp av. Hvordan går det med kjærestelivet av sånne ting? Og det går egentlig greit. Kanskje litt øyeblikk ut. Jeg skal ikke spoile noe. Jeg kommer ikke med noe til å snakke om hele tiden min. Eller kanskje jeg tar iblant i vlogger og sånt, men... Liksom... Nå så har jeg lyst til å holde det hemmelig. Med meg, om jeg drar på dates, eller om jeg møter noen gutter eller sånt. Men husk at... Jeg har alltid sagt på YouTube på min organisasjon kjæreste, men jeg har ikke delt den personen. Og tok jeg kom til å gjøre. Eller... For jeg har lyst til å ha litt privat inn noen ganger. Det er greit når det har vært et offentlig person. Nå må jeg ha på settespray. Det glemte jeg. Da litt lip liner. Så jeg bruker av L'Oreal sin Infallible Matte Fine Setting Spray. For å sette alt. Og jeg vet ikke om dere ser det, men det er veldig sånn... Naturlig. For meg så blir det naturlig, vil jeg si. Og på sommeren så liker jeg å gå litt mer med naturlig sminke. Og så, for lyst, jeg har ikke tatt tid til å rigge det eneste vlogg fra Polen igjen. Og i dag er det juli. Bedre. Så hvis dere hører liksom lite bakgrunnen av det som får man. Det er noen som bygger nybygg rett ved siden av oss. Så det kan hende... Nå så venter jeg å ta på litt mascara. Jeg måtte slippe på med noen minikortet. Men også fikk jeg fikse litt
mine skjellakk, fordi jeg har faktisk begynt med skjellakk. Og jeg føler skjellakk varer mye lengre på nærmene mine, og det ser bedre ut, synes jeg. Og da med fortere tid. For det verste vet jeg om lakker nærmene mine, men med skjellakk så går det faktisk inn, og jeg har litt mer sånn naturlig negl, som man ser veldig naturlig. På samme måte vil jeg liksom ha mer, liksom jeg hadde dekket så mye. Men det liker jeg veldig å ha nå på sommeren. Litt naturlig, og jeg føler når jeg hadde på meg, nå har jeg bare skjellakk, at neglene mine vokser lenger, og det tar liksom ikke lengre tid, og de neglene vokser da. Men nå så står jeg og tar på meg mascara. Jeg tenkte å ha litt mer volumvipper i dag. Og da tenkte jeg på hvorfor bare Max, nei, hva heter, Lash Lift maskeren til Make Makeup. Jeg måtte flytte meg inn på Sephora. Det er lys, og det er litt sånn sol inni viset, og det er ikke noe fancy. Så da bruker jeg bare basic vippetann fra Opera 7. I dag så orker jeg egentlig ikke noe øyeskygge. Så det likte jeg når jeg har akkurat så syke vipper. Og hva jeg har, så spør jeg meg, Alexander, hvilken mascara bruker du? Så... Se åkner. Jeg har egentlig veldig lange vipper når jeg tar mascara, så ser jeg. Jeg har veldig, veldig fine lange vipper, og det har jeg merket ikke før. Jeg har alltid hatt lange vipper. Jeg har ikke merket for noe, for jeg må bruke riktig mascara for man ser det. Og hvis jeg bruker for noe, så ser jeg det kort. Men det er sykt hvor mascara kan gjøre med vippene. Jeg har jo veldig lange vipper da. Men som sagt, når jeg stiller i Barcelona, så ser jeg ingen blogg på det. Det står for lange, så sykt mye mulig. Og det står bare, vi var der 4-5 dager, og sånn sånn. Og så er det faktisk det meste maskeren for Make Makeup er den her. Og så kom en sånn tapp på leppene, og en glass var det. Så har jeg bare vesker en glass, og den her er veldig ny favoritt. Det er altså sånn pleier å sminke meg, egentlig. Brynskjøle er veldig lett å komme sola. Men sånn pleier jeg å sminke meg. Jeg pleier ikke så viktig som sminke håret mitt. Når jeg dusjer da. Nå er bare luftdurka det ligger. Og sånn dere ser, nå kan dere se mer. Litt striper det her og der. Og jeg ser vel også gjennom tittet. Men veldig sånn naturlig make-up. Og ikke sånn bad make-up, hvis dere skjønner. Den kan jeg så sminke meg. Når ikke sånn, det er sånn der. Men nå er det veldig se på den. Gloss jeg brukte i dag er fra Make Makeup, men det er ikke julep alene, men du kan egentlig bruke bare sånn gloss. Det viktigste er lip liner, det er det viktigste. Jeg vil bare si at jeg kommer ikke til å da dele så sykt mye med mitt kjæresteliv lenger. Jeg kommer til å dele kjæresteliv, men hvis jeg får meg kjæreste i min neste framtid. Eller jeg vet ikke faen om jeg kommer kjæreste, man vet aldri da. Så kommer jeg sannsynligvis til... Jeg vil liksom ikke vise han personen på sosiale medier. Egentlig, kanskje jeg legger ett eller to bilder. Men jeg har aldri delt... Altså jeg har ikke vært et offentlig person. Eller jeg har jo en offentlig person, men jeg har ikke delt mine telefoner. Jeg har bare sagt det, og hvis jeg har fått det i Q&A på Insta, så bare liksom... Men kanskje jeg har en del bare noen bilder her og der, men... Og jeg har jo en venninne som delte mye av forholdet sitt, som i sitt forhold, som ble slutt for et år siden. Og det gikk ikke så bra, og hun vil liksom ikke anbefale meg, noen så offentlig person. Hun vil liksom ikke anbefale, eller hun vil komme aldri til å dele forholdet sitt nå, med sin nye kjæreste da, fordi hun vil liksom nyte den tiden der, og det skjønner jeg veldig godt, og det kommer sånn å gjøre, men hvis dere ser med en gutt på gata, eller ser det andre stedet, så vet dere hvorfor jeg kanskje ikke har sagt det. Jeg kommer ikke til å si det med det første, men hvis dere kanskje har vært på min TikTok, så kanskje har dere kjent litt, for hintet litt på TikTok. Og jeg
har lyster og deler mitt forrest, så må jeg jo si det, det kan jeg. Men han viser at det kommer ikke. Han har sagt at jeg ikke kommer til å gjøre det, men kanskje når jeg er sammen med noen at det forandrer seg, men vet aldri, men akkurat nå så kommer jeg ikke til å si kanskje at jeg har litt en greie med noen, hvis dere skjønner. Det vil jeg faen fram. Siden det er noen som spør, kan du vlogge når du kanskje møter han eller er med han? Og tenkte jeg, nei, jeg tror ikke det, fordi jeg tror ikke han kom til å være så jævlig komfortabel med, og ikke jeg heller kom til å være så jævlig komfortabel med. Jeg vil komme med noe jeg vil meg selv, men om jeg skal filme meg og han, og legge det 24-7 på sosiale medier, det hadde jeg ikke vært så fan av egentlig. Men så kanskje jeg deler et bilde her og der på Insta og sånt, og kanskje jeg viser en TikTok, ja. Så jeg håper litt i videoen, ta stor tommel opp, abonner selvfølgelig på kanalen, og det kommer flere vlogs fra Polen og fra Barcelona. En Barcelona-vlog og noen vlog gitt til fra Polen. Jeg vet ikke når videoen kommer her ut, fordi jeg har ikke ordnet på når videoen kommer ut. Så ja, da håper jeg litt i den orden som gikk meg til hver dag. Så sier vi det sannsynligvis i neste vlog.